presenteres av Vera Jan, et morsommere nettkasino. Nå får du Chess on Time til kun 199 per måned. 500 ringeminutter, 500 SMS, 500 megabyte og MMS. Kjøp Chess on Time nå på chess.no eller 06060. Chess. Lave priser. Mer moro. It's the night. Just different. Be inspired by whatever. Whatever leads the way. Changes direction. Whatever surprises, thrills, sparks. Whatever's magnetic. Whatever is just the beginning. Whatever, it's your turn. Hugo Just Different, a new fragrance. Nå har Kims kommet med en ny ekstra sprøchips. Kims traktor. Kostek. Jysk Norge fyller 23 år og holder bursdagsfest. Du får gode priser på alle madrasser. For eksempel en av våre populære rammemadrasser til 1300. Eller denne gode skommadrassen til 600. Sjekk prisen. Se flere bursdagstilbud i kampanjeavisen eller på jysk.no. Jysk, et godt tilbud. Tærne mine vet det. Ryggen min vet det. Hoftene mine vet det også. Vet du hvordan Dove gir huden næring? Mine legger vet det. Magen min skjønner det. Bare Dove har Nutri Moisture, som både tilfører fuktighet og virker i dybden for effektivt å gi huden næring. Dove dusjsåpe. Effektiv næring for huden. Oppdag forskjellen med Nutri Moisture i alle dusjsåpene fra Dove. Nå lanserer Activia syrnet melk i to nye spennende smaksvarianter. Se etter jordbær kiwi og mango neste gang du er i butikken. Fristet. Premiere mandag 5. september på TV3. Grunnholdningen din er at matlavning er kvinnearbeid. Nå har jeg jo vært alene i 6 år, så nå må jeg jo kanskje begynne å lage maten min selv. Hellstrøm? Shit. Hellstrøm rydder opp hjemme. Premiere torsdag 1. september klokken 20.00. Charlotte og Gjøran skal pusse opp leiligheten. Kan du ikke gjøre det alltid? Jeg må ha kontroll på ting. Men hvordan vil hun takle at han pusser opp uten henne? Da ble jeg litt småkvalm. 2 uker er liten tid. Hjelp han pusser opp. Premiere tirsdag 30. august på TV3. I kveld viser vi den romantiske miniserien Marry Me fra klokka 21 i 2 deler. Denne historien handler om en tidligere kunstner som jobber som sosialarbeider og som alltid har trodd på eventyrlige romanser. Men før det, et nytt kapittel av Fangene på fortet.